President, at Stortinget i dag behandler lov om eldreombudet, markerer en milepæl i eldrepolitikken. Mange eldre, særlig blant de eldste eldre, liker ikke å klage, og de vil ikke være til bry, og de går sjelden i protesttog. Eldre er en mangfoldig gruppe, og alle kan oppleve diskriminering og marginalisering, og de ressurssterke. Når tilbud og tjenester ikke fungerer, eller når man får en aldersdiskriminerende kommentar som OK-boomer, så trekker eldre seg tilbake. President, eldreombudet er et viktig bidrag til et mer aldersvennlig Norge. Vi trenger eldres ressurser og deltakelse, ikke bare for samfunnets bærekraft, men også for de eldre menneskers egen livskvalitet. Med eldreombudet får våre eldre en uavhengig stemme for sine interesser på alle samfunnsområder. Da departementet arbeidet med lovforslaget, kom det klare tilbakemeldinger om at loven bør være enkel og ikke gå i detalj om hva et eldreombud skal arbeide med. Det var også et viktig signal at loven ikke skulle definere aldersmessig hvem som er eldre, og ikke peke på særskilte grupper eldre. Regjeringen har tatt utgangspunkt i andre ombudsordningers erfaringer når man har foreslått hvordan eldreombudet skal arbeide. Ombudet skal selv velge saker, tema og arbeidsform, og skal kunne ta opp saker på eget initiativ eller etter henvendelser fra andre. Det personlige eldreombudet foreslås åremålsbeskikket for 6 år, i likhet med de andre ombudene. For å legge det rette for arbeid er det også nødvendig å etablere en egen etat, eldreombudet. I høringen var det stor tilslutning til denne innretningen av lovforslaget. President, for å rekke å etablere eldreombudet i løpet av 2020, som stortingsflertallet ba om, har departementet også forberedt den nye etaten eldreombudet. Regjeringen har derfor med forbehold om Stortingets behandling av loven åremålsbeskikket Bente Lund Jacobsen som landets første eldreombud. Regjeringen har besluttet å legge den nye virksomheten utenfor Oslo til Ålesund i tråd med våre regionalpolitiske mål. Eldreombudet vil bli samlokalisert med Senter for aldersvennlig Norge, som vil gi et sterkt samlet fagmiljø. President, med den nye loven og etablering av en ny etat legger vi grunnlag for et uavhengig og slagkraftig eldreombud. Jeg ser frem til åpningen i Ålesund til høsten, og jeg gleder meg til å følge eldreombudets virksomhet på vegne av dagens eldre og kommende generasjoner eldre. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Kjersti Toppe. Oppe. Takk, president. Jeg har et spørsmål om det som har vært den eneste saken som man har vært litt uenig i komiteens behandling, nemlig om samisk kultur og språk skal defineres i lov eller ikke. Men jeg vil jo spørre statsråden, fordi dette er jo viktig. Sant? Komiteen har vært på komitéreiser. Vi vet at veldig mange samiske eldre ikke, altså de blir både marginalisert og diskriminert, som statsråden snakker om i sitt innlegg. Og det virker som at det tar veldig lang tid for at for eksempel helsevesenet skal tilby den tjeneste som de har behov for. Jeg har respekt for at det nå ikke blir i lova, men hva vil helseministeren gjøre for å sikre de samiske eldre en tjeneste og et ombud som gjør at de kan få tjeneste og bli møtt på sitt eget språk? Statsråd Høie. President, Norge er et land med to folk, og det ligger i bunn for alt som vi gjør. Og så har vi vært opptatt av nettopp i forbindelse med denne loven og ikke ha en identifisering av ulike grupper eldre, men at det er eldre som gruppe som er ombudet sitt arbeidsområde, som jeg også var inne på i innlegget. Men det er helt åpenbart at eldreombudet også skal jobbe også med eldre fra den samiske befolkningen og de spesielle utfordringene som de møter. Så har vi også gjort ytterligere styrkinger av pasient- og brukerombudet. I forbindelse med at vi har etablert et nasjonalt pasient- og brukerombud, så er det også satt av midler og gjort presiseringer knyttet til at de skal jobbe spesielt med samiske saker. Og da er vi inne på mer de konkrete sakene som enkeltmennesker opplever i tjenesten.
Neste replikant er Nicholas Wilkinson. Wilkinson. President, samme spørsmål. Samisk språk og kultur har vært og er fortsatt under press fra storsamfunnet. Det er viktig for SV at eldreombudet skal ha samisk språklig og kulturell kompetanse. Hvorfor vil regjeringen ikke følge rådene fra Sametinget om å få det i loven? Statsråd Høie. President, det er for så vidt samme som jeg svarte på nylig, nemlig at vi har valgt å ha en lov som nettopp handler om eldre, og ikke ha en identifisering av ulike grupper eldre. Og så er det som jeg også sa, at all politikk i Norge baserer seg på at Norge består av et land med to folk, og at den skal ivareta de samiske interessene, og det vil selvfølgelig være viktig også for dette ombudet. Wilkinson. Når jeg spurte ministeren i mars 2018, sa eldreministeren at loven kommer så snart som mulig. Hvorfor kom det så sent? Statsråd Høie. President, dette var så snart som mulig. Og nå har vi også vært opptatt av at parallelt med at Stortinget har behandlet loven, at vi også har forberedt iverksetting av ombudet, nettopp for ikke å tape tid. Så nå er ombudet også utnemt i statsråd, og kan umiddelbart sette i gang med et viktig arbeid med å bygge opp denne nye etaten.